Sånn. Her regnfylt Oslo. Og her har jeg løpt nå en time. Driver og gjør klar disse beina her til avreisen til Planica, som skjer om ganske snart. Så her har jeg løpt en time, tatt et par fyringshopp i Sportsmaster sitt rom. Det er kjempegreit. Og så har jeg vært her inne. Jeg har smørt ski. Jeg har pakket alt klart. Her er hoppbaggen klar. Hoppskiene er klare. Bilen er pakka. Ivar er sjåfør. Vi skal hoppe to offisielle treningsomganger og PCR. Har vi sjans? Vi satser på det. Hvis vi får kommet oss igjennom her i dag. Men det åpner seg ikke. Der jo. Across the room, your glances tells me that I am doomed. Is there a way to cool you down? Just one mistake and I am out. It's my fault. I'll give you my heart, you can crush it. Moving on, I'll be on my way if you want it. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. Renn i dag i gang. Jeg er ferdig å hoppe. Jeg ligger som nummer delt andreplass, rett bak Espen Andersen. Synes egentlig jeg gjorde ting helt ok. Ikke noe mer enn det. Nå er det han her som skal opp. Vi må ha deg i ledelsen. Vi må ha deg inn i ledelsen. Ja. Det hoppes bra, og jeg er spent på gåinga i dag. Jeg tror det blir bra det. Ja, vi får se. Jeg føler meg i greit slag, så kunne jeg gjerne hoppet bedre, men det får vi ta til vinteren, tenker jeg. Det er ikke ofte du hopper, så du er helt uten å være fornøyd, så det er alltid noe å jobbe med. Alltid noe å jobbe med. Ja, så det er bra det. Good. Da sier vi sånn. Takk. I'm waving the white flag. I'm waving the white flag, yeah. It's my fault. Hva er det som skjer her da, boys? Nå er det pizza, og så er det Avengers, The Endgame. Det blir bra. Har dere fortjent det, altså? Hæ? Har dere fortjent det i dag, altså? Akkurat i dag så har vi fortjent det bittelitt. Ja. Det ble jo seier, så... ja, så da blir det en lite seierspizza. Og så satser vi at vi spiser oss opp, slik at vi kan hoppe litt lenger i morgen. Ja, så bra. Få kose dere da. Kom og spis du. Sånn, da er vi i gang med dag nummer to. Det ble jo en ganske bra dag i går egentlig.
hoppet helt middels, men gikk relativt bra på ski og disponerte kreftene riktig, så det holdt til seier, så det jeg fornøyd med. Så i dag så har jeg gjort litt endringer på utstyret, håper at det kan gjøre at jeg klarer å få litt mer kontakt med skia og slappe litt mer av, så får vi bare oppsummere etterpå om det var et dumt valg eller bra valg. Det er ikke store utstyringene, det er kjent utstyr, så vi får bare se. Jeg gleder meg å få det sett i gang, så oppsummerer jeg etterpå. Norge, Ingebjørn Magnus fra sånn som det har vært tidligere, så at jeg skal klare å stoppe siden her. Er vi ferdig i planen, så? Ja. To seire. To seire. Av to mulige. Ja. Det er ganske bra helg. Det er bra helg, men det er fortsatt mye å gå på frem til sesongstart, og det skal vi starte med i morgen. Det er i hvert fall planen. Ja. Da ses vi. Da ses vi.